Hallo alle sammen, det er Matfoksen her. Velkommen tilbake til Pokémon Violet. I forrige episode beseiret vi gymlederen i Medali, og nå får vi se hvor vi tar turen neste gang. Så vi er her. Hva finnes i nærområdet? Jeg ser en gym her oppe. Jeg tenker ikke at jeg skal hit med første. Det er en ting jeg har lyst til å gjøre før jeg klatrer opp fjellet. Hvis vi ser ut i ørkenen, så er det en Titan her, og jeg tror jeg skal klare å kunne ta den Titanen nå. Så jeg setter det som min destinasjon, og vi har jo faktisk vært i dette området, så vi kan fly ganske nærme. Uansett var vi ikke så veldig langt unna, men jeg tenker vi flyr hit. Jeg tror dette er det nærmeste Pokémon-senteret. Så la oss fly dit, og så går vi og utforsker hva som skjer i ørkenen der. Ok, så nå er vi her på dette Pokémon-senteret, skal vi se. Vi har Monkey før, som ble en Annihilate i forrige episode. Helt til Fini har vi jo ikke prøvd, egentlig. Jeg bare prøver å tenke hvilken typing det kan være siden jeg er ute i ørkenen. Det er sikkert ground. Tror du ikke det? Da tenker jeg at kanskje delfin vil funke. Vi prøver, og så hvis det går dårlig, så får vi bare bytte eventuelt. Ok, så vi må gå i denne retningen. Jeg tror vi bare kan hoppe rett ned her. Og da kommer vi rett ned i ørkenen. Vi kan jo sjekke om det er noe spennende raid her. Samtidig, en TM. Light screen. En love disk. Ikke så veldig spennende, om jeg kan være ærlig. Det var ikke så veldig spennende. Vi tar med oss denne. En soft sand, skal vi se. Ortworm. Jeg elsker Ortworm. Jeg har lyst på en shiny Ortworm. Jeg tror den er blå. Vi har en cacturn. Men skal vi se. Vi skal gå mot der Titanen er. Og... oh my god, Sandile. Du, jeg elsker Sandile-linen. Den... Crocodile, tror jeg er siste evolusjonær. Den er skikkelig fet, jeg digger den. Her har vi Hippopotus. Jeg tror ikke vi har tatt den treneren her, så vi kan jo gjøre det. Og så kan vi teste ut helt Delfini og se hvordan den funker i kamp. Hva er det med ungdommen? Nei, hva er ungdom egentlig? Har du et svar? Bellen, The Student. Mange spennende navn disse trenerne her. Capsakid. Ikke så veldig bra for meg, fordi den er Grassfire. Nei, den er bare grass. Acrobatics er ikke så bra heller, fordi jeg har en holdøyden på meg. Og den er level 24, så jeg tror jeg skal klare meg likevel, men Capsakid er bare grass kommer på, men utviklingen den, Scorvillen, den er grass fire, så det hadde vært neutral. Men, hvorfor er delfinen bare en vanlig delfin? Jeg trodde Holton skulle være male. Du, nå må jeg søke opp, hvordan får jeg delfinen min til å... bli en annen delfin. Jeg er ikke helt sikker, men la oss bruke Discharge på... oh my god, Urukurion, den har jeg ikke sett enda. Det finnes fire forskjellige Urukurior. Det er den røde, den gule, og så er den rosa, og så... den siste er lilla, tror jeg. Jeg tror den lilla er Ghost Flying, den røde tror jeg er Fire Flying, og den gule er Electric. Den her er sikkert Fairy, da, tenker jeg. Nå må jeg finne ut hvordan Palafin form funker. Skal vi se. Vent, jeg håper den er riktig... den har riktig... ability, ikke sant? Du, det må jeg sjekke. Den har Hero to Zero, som sin ability. Ja, den har det. When it switches... Åh, ja, så jeg kan ikke ha den først, nei. Så jeg må bytte den ut for at den skal ta Hero-formen dens. Jeg tror Hero-formen er skikkelig bra. Jeg husker ikke helt hva som skjedde, men jeg tror den får sinnssyke stats når den er i Hero-form. Jeg tror det, og så tror jeg skal se om jeg har et bedre hold-item. Jeg har ikke så veldig mange bra hold-items. Jeg skulle sikkert vært innom Deliberate Presence og sett om det var noe bedre der, men la oss se om vi har noe jeg kan bruke egentlig som kan være bedre. Jeg har egentlig ikke så veldig mye bra. Den er grei da, Clear Amulet. Jeg tror jeg heller gir den i stedet for den der Focus Session. Jeg gjør det. Da har vi noe i hvert fall. Da kan den ikke... jo, den kan ikke bli påvirket av sånne stat drops, tror jeg. Og det er alltid greit å ha med seg det. Ok, la oss fortsette reisen vår videre. Så vips, se om vi klarer å... oh my god, jeg ser den. Det er litt sånn scary, ass. Du ser den liksom ruller out in the distance. Der fikk vi en Lemonade. Oh my god. Den er svær, ass. Ok, vi har litt mer loot her. Jeg må ta med det også. Hippopotus! Og så tar vi den her. Enda en trener. Jeg vil ta den treneren her også. En merkelig Pokémon. Det var en merkelig Pokémon. Det var en merkelig Pokémon! Snakker du om den rullende Donphan-lignende tingen? Renardo the Scientist. Det er for den eneste Pokémon jeg har sett der som ser out of this world ut, eller ser ikke som passer helt inn. Det stemmer, jeg hadde den her. Å, du, la oss prøve. La oss bruke Volt Switch, og den dør sikkert. Overlev.
Ok, 0-3. Jeg tenkte å bruke Voltswitch og bytte inn til Palafin, bare for å se om det funket. Men den døde, fordi de trenere rundt her var ikke veldig høy level. Jeg så en merkelig Pokémon, jeg sverger! Jeg skal fortelle litt mer. Ok, la oss bare... Å nei! Penger! Jeg måtte gå nær på Monkey, jeg glemte det helt bort. Ok, Monkey, du må være først sånn at jeg kan få penger. Nå mister jeg penger. Så to trenere har fått halvparten av pengene jeg kunne fått. Jeg møtte på en merkelig Pokémon i ørkenen. Det så ut som en Donphan, men jeg tror det var en helt annen Pokémon. Dette må utforskes, folkens. Hva kan det være? Oh my god, her har vi denne. Jeg husker ikke om jeg møtte på den. Men dette en Reller. Jo, jeg tror vi møtte på den siste gang vi var i ørkenen. Jeg tror vi møtte på den, faktisk. Ja, vi har den, så det har vi definitivt gjort. Det er også som Pokémon, for å utvikle den Relleren, så må du... Skal ikke møte på deg, Hippopotas? Eller Hippodan, mener jeg. Men jo, det er en Pokémon du må gå 1000 skritt med den, tror jeg, ut av Pokéballen, for at den skal utvikle seg. Det var noe sånt. Det er sånn hassle, men liksom, det tar ikke så lang tid egentlig, da, hvis du bare fokuserer på å gå med den, så tar det ikke sånn kjempelang tid, liksom, men det er litt sånn plagsomt, uansett. Og det måtte jeg gjøre når jeg skulle fullføre Pokédexen på Pokémon Scarlet. Samme med denne Tumbleweed Pokémon her. Den må også rulle 1000 skritt, holdt jeg på å si. Starpiece! Oh, nice! De har vært en god skjønk med penger. Nå er det forresten, eller... Det er ikke nytt å si det nå egentlig, fordi denne videoen kommer kjempe mye senere, men akkurat nå er det 25. desember, og det er siste dagen der det er sånn Delibird Raid Events, og de får du masse XP Candies og Treasure fra... Hvorfor ble det alle? Det så det var flere Shinies her, de forsvant, så dere det, folkens? Det var den her, og så var den her, og de bare forsvant. Jeg vet, alle Pokémonene ble borte også. Er det fordi jeg er i nærheten av denne gigantiske Pokémonen? Men jo, du får masse loot fra dem, så jeg har farmet masse Delibirds på Scarlet og fått masse cash og evetrenet litt Pokémon og sånn. Oh my god, det her var skummelt. Du så ikke normal ut. Hallo. Ok, Annihilive, kom tilbake. Ok, la oss bare kjøre rett inn i den. Jeg vet ikke om jeg kan kaste en Pokémon på den. Nei, den er rask, ass. Den er rask, ass. Og svær. Kom igjen. Kom igjen, la. Ok, jeg tror jeg faktisk må kjøre på den. Jeg tror ikke det går å kaste en Pokémon på den. Ok, la oss bare gjøre sånn. Åh, du, det her er så skummelt ut, ass. Rototototow! Hallo, matboksen. Dette er Professor Turo. Iron Treads er en Pokémon som kommer fra The Great Creator of Paldea. Jeg spør at du gjør hva som helst for å ta den ut av bildet, men vær forsiktig. Så den hører ikke hjemme her. Iron Treads, The Quaking Earth Titan. Jeg tror den er Ground. La oss bruke... Close Combat. Skal vi tørre det, da mister vi Defense. Vi bruker Drain Punch i stedet for. I tilfellet den er før meg. Den bruker Knock Off. Oi. Jeg var overrasket over at jeg ikke ble... hva heter det? Flinched. Ok, hvis vi Terrasilizer og bruker Close Combat, så burde jo det holde. La oss gjøre det, folkens. Kom igjen! Annihilate! Terrasilize! Du vet, Annihilate er så kul. Det er så kul. Det er så bra design. Designet på den er helt fantastico, om jeg kan si det selv. Det er helt fantastisk. Bare Primeape, liksom... Jeg føler at Primeape er komplett nå som den har den tredje utvikling. Ok, så skal den sikkert stikke av, som alle Titans gjør. Hei, hvor er det du ruller og går? Du, det her minner meg også veldig mye om det der... Det er som det der Donphan minigame på Pokémon Stadium 2. Der det liksom ruller rundt med Donphans. Så det minner meg veldig om det, på en måte den ruller på. Jeg og Marte spilte faktisk alle de Pokémon Stadium minigamesene på både 1 og 2 for mange år siden. Så hvis dere vil se det, så er det bare å søke opp matboksen og Pokémon Stadium eller noe, så kommer det sikkert opp. Og det kan gå til at vi spiller igjen, nå som det på sikt kommer jo på Nintendo Switch Online. På nyår en eller annen gang. Det er sikkert lenge til. Men det kommer... Du, trener. Du står faretruende nærme den svære Donphan der. Den mekaniske Donphan etterliggende tingen.
Hvis du ser nøye på den, så ligner du ikke på en Donphan. Bare se på ansiktet, den ser helt merkelig ut. Men vi må klare å stoppe den. Jeg vet ikke om det er vits av Amulet Coin egentlig, men Annihilate funker bra mot den, så vi gjør det. Vi prøver en gang til. Jeg skjønner heller ikke hvordan en mekanisk skapning kan spise Herba Mystica. Og det som er litt sånn kult her da, hvis du spiller på Scarlet, så er det en annen Donphan-etling-ting som ser ut som den kommer fra fortiden i stedet for fremtiden. Matboksen, ser ut som du klarte å finne en Titan. Vent, er det The Quaking Earth Titan? Hæ? Er den tingen egentlig en Pokémon, eller? Den må prøve å bli pumpet opp med en liten snack. Jeg skjønner ikke hvordan den kan spise den lagde metall. På tide å vise den tingen hva du og meg kan gjøre med matboksen. Vel, jeg føler at det er jeg som gjør 90% arbeidet, men det er greit å ha med på som moralsk støtte da, Arven. Ok, la oss beseire Iron Treads, The Quaking Earth Titan. Jeg bare trøster det med en gang, og så bruker vi en Drain Punch i tilfellet den angriper meg. Jeg vet ikke om jeg rasker den eller ikke. Jeg skal bruke Scovillen som er fanget i nærheten, for å passe på at dette blir en skikkelig spicy victory. Jeg lurer på om jeg er raskere. Jeg lurer bare på om Fake Out er en sånn priority move, så hvis du bruker Fake Out, at den alltid er først. Så kan godt hende at Annihilate er raskere. Hvis jeg hadde visst det, så hadde jeg heller brukt Close Combat. Men jeg tenkte hvis den angriper meg først, så mister jeg defense av Close Combat. Som ikke hadde noe å si egentlig. Men minnen ikke hadde deva da. Vi bruker Drain Punch, en power up Drain Punch. Og tenk om den knockouten hadde vært critical hit. Det hadde vært så nice det. Ok, jeg får tilbake litt liv. Drain Punch er skikkelig nice. Scovillen bruker Scary Face. Da burde vi i hvert fall være raskere. Ok, la oss... nei, Monkey. The Sandstorm. Og Scovillen også. Ja, der er forresten Scovillen ved siden av meg. Jeg får ikke snudd på kamera i den kampen. Men det er utviklingen til Capsakid. Du ser den her. Den er Fire Grass. Det er den første Fire Grass Pokémon, tror jeg, faktisk. Så det er ganske stort, bare det. Ok, den dabba ikke av det. Scheisse. Den mistet jeg defense. Ikke bruk noe bra på meg, please, Iron Treads. Åh, du klarte nesten å beseire den, Arven. Den bruker Stomping Tantrum. På ikke meg! Fantastisk! Det kan hende jeg hadde tanket den allikevel. Jeg håper det i hvert fall. Vi avslutter med en Drain Punch på Iron Treads. Og der beseiret vi The Quaking Earth Titan, som kommer fra The Great Crater of Paldea. Den passer ikke inn her i det hele tatt. Dude, den der random kiden som bare stod rett ved siden av, jeg hadde ikke tørt å stoppe der, ass. Oi! Jeg gidder aldri å bruke disse terrain-tingene. Det er sikkert lurt for noen ting, men I don't care. Ja, bra jobba, lille kompis. Hva var den tingen da? Jeg følte nesten som om jeg hadde sett den et sted før. Uansett, jeg regner med at hvis vi går inn her, så finner vi litt mer Herba Mystica. La oss kjappe oss og kikke på innsida før den tingen kommer tilbake. Jeg skjønner ikke hvor skal komme tilbake fra, den forsvant foran øynene våre. Hvor kommer den fra, hvor skal den komme tilbake fra da? Jeg skjønner ikke. Kom ut, kom ut! Hvor du enn du er! Ja, vi fant den! Her er vår lille urt! Denne formen, denne skinen! Det ser som den skal smake helt forferdelig, og det betyr at den er bra for deg. Nå, la oss se hva boka sier denne gangen da. Ok, sur Herba Mystica er sjokkfull av nutrients, og er fantastisk for å booste din overall helse. Det står her at den funker helt sykt bra når du er trøtt fysisk eller mentalt. Den gjør deg frisk og rask enn med en gang. Vi har ingenting å miste, la oss lage litt mat.
beklager at du måtte vente. Her en superfrisk og en sånn helsebra sandwich som kommer til å fikse alt som feiler deg og sånn. Bare spis den nå, med en gang. Og siden at vi venner og sånn, så kan du få den badgen jeg lagde. Se på hvor fin den mens du spiser. Look at this. Quaking Urchiton defeated Path of Legends. Dan, dette var en veldig god sandwich. Synes du ikke matboksen? Den var veldig god, ikke sant? Hallo? Er du igjen? Hva er det du gjør her, da? Jeg får vel gi sandwichen min til Meridon, da. Skjønner ikke hvordan den kan spise sandwich heller, men greit nok. Kom igjen, Mabostiff. Nå er det mat. Vil du se på det? Virker som noen har en stor appetitt. Meridon kan nå gli gjennom lufta. Virker som den kompisen din også får tilbake litt av sin originale styrke. Men ser ikke nærheten ut sånn som den gjorde i kampformen sin. Den virker jo frisk nok fysisk. Kanskje det en mental sperre som hindrer den å få sin originale form? En mental sperre? Jeg har lest om det i bøker før. Et mentalt sår. Som liksom psykisk traume, vet du? Jeg tror det er det du kaller det. Kanskje den hadde en forferdelig opplevelse i kamp, så nå er den redd for å kjempe i det hele tatt. Jeg vil ikke bekymre deg. Jeg er sikker på både deg og Bruten. Nei, jeg er sikker på at både Bruten og Mabostiff kommer til å recovere fullt til slutt. Så, hvordan føler du deg, Mabostiff? Hvordan funker den Herbal Mystican? Hva? Ingen pressure? Skal vel ikke... Man kan vel ikke forvente at alle Herbal Mystica har en svær effekt, hæ? Og det er ikke akkurat som om effekten må skje med en gang heller. Hei, det er greit. Ikke bekymre deg. Matboksen og jeg skal passe på at du blir ogglig igjen, ass. Vi har én urt igjen, og det er sikkert den beste av dem alle. Det må bare være av det. Ok, matboksen. Neste stoppet for vår lille urtejakt er den siste. Men vi kan ikke miste dampen enda. La oss fortsette mens vi er i gang. Her, here we go! Jeg vet ikke hva som skjedde, jeg bare følte meg som en italiensk rørlegger etter sekund der. Hei, matboksen. Dette er Turo. Jeg merker at Meridon har fått tilbake mer av dens originale kraft. Efter at den hopper opp i lufta, kan du prøve å trykke på B-knappen igjen. Da bør den gli. Very nice. Du må fortsette å hjelpe Meridon å bli bedre igjen. Yes! Oh my god! Vi har enda en upgrade for Meridon. Bare se her! Vi kan fly! Wee! Eller vi kan glide da. Vi kan ikke fly. Jo, vi kan glide. Vi kan ikke akkurat fly, for vi kan ikke fly opp i lufta, men vi kan glide. Og det er veldig nyttig. Dessverre så er det limit, så det kan ikke fly for evig. Plutselig så blir Meridon sliten og så detter ned. Men, vi kommer oss et lite stykke. Men ok, folkens, sett for alt for denne episoden av Pokémon Violet. Hvis du likte videoen, legg en like og abonner på kanalen. Så ser jeg deg i neste episode. Ha det bra.